PowerPoint Live er et flott verktøy for universell utforming. Befinner du deg i klasserom uten en prosjektor eller skjerm? Har du et klasserom der skjermen blir for liten for enkelte av elevene? Eller har du elever i klasserommet som ikke snakker norsk og trenger oversetting i sanntid til andre språk? Ja, da er PowerPoint verktøyet for deg. Og for å få dette til å fungere, så må du være i nettversjonen av PowerPoint. Du går inn på skillekortet lysbildefremvisning og velger presenter direkte. Bare en liten praktisk ting. Hvis du bare vil presentere for din egen institusjon, så velger du bare personer i organisasjonen. Hvis du ønsker at alle i verden skal ha tilgang, så velger du alle. Min erfaring er at det kan være lurt i forhold til at det ikke alle som er logget inn på riktig sted til samme tid. En del institusjoner har dessverre slått av denne muligheten. Økta i PowerPoint Live den avsluttes for alltid 30 minutter etter du er ferdig. Jeg trykker nå på «Presenter direkte». Jeg kommer opp på denne skjermen, og nå skal jeg vise to forskjellige måter for brukeren å få tak i dette. Jeg tar fra mobiltelefonen min, og jeg slår på kamera-appen, tar og skanner QR-koden og trykker åpne i Chrome, som jeg har. Nå er det viktig at hvis alle skal få tilgang til dette, så må den deles offentlig, hvis ikke så må man logge inn med sin Office 365-konto. Legg merke til at på skjermen nå så transkriberes dette på norsk, men jeg har en mulighet til å gå ned i venstre hjørne, klikke på det språket jeg måtte ønske som ikke er norsk, for eksempel engelsk. Og det vil du se på skjermen nå er at dette er oversatt i sanntid til engelsk. Det samme det kan jeg gjøre hvis jeg åpner en annen nettleser og deler denne adressen. Til venstre på skjermen ser du nå hvordan dette ser ut for studenten eller eleven i en nettleser. Hvis jeg nå går over til lysbildefremvisning, så kan jeg dra tilbake denne nettleseren, og vi kan se at den i sanntid oversetter. Og mens jeg går til neste slide, så skjer også det på PowerPoint Live-presentasjonen min som går ut til studenten, som studenten har åpen på sin egen skjerm. Etter hvert som forelesningen strider fram, så får studenten lysbildene opp på sin skjerm med transkribering borte til høyre. Dette kan eventuelt gå inn og fjerne hvis den ønsker bare bildet av skjermen. Den oppvakte seer den ser at jeg har en liten mikrofon i en mygg som jeg har koblet til nå. Og det er veldig praktisk i forhold til når man skal ha stemmestyrt skriving. Jeg har kjøpt meg en enkel liten mygg som jeg kobler til USB-inngangen til min datamaskin. Og da får jeg god lyd enten jeg står stille eller beveger meg rundt og flytter meg uten at jeg er avhengig av å måtte stå stille på ett sted og en stasjonær mikrofon. Den vil også gi bedre kvalitet når jeg er i et bråkete rom, for det er ikke noe tvil om. For å få denne teknologien til å fungere, så er vi avhengig av å ha en god mikrofon. En annen positiv ting med PowerPoint Live, det er at når eleven ser lærerens presentasjon på skjermen, så har de mulighet til å gjøre skjermutklipp over i sine egne notater. For eksempel, hvis man skal bytte mellom skjermer, tar jeg Alt Tab, og så blar jeg meg fram til OneNote. Og her inne i OneNote kan jeg da, når læreren kommer til en interessant slide, vi kommer her for eksempel, så kan eleven gå inn i sin egen OneNote, klikke inn, velge Sett inn, velge skjermbilde. Da blir hele skjermen melkehvit etter at OneNote har minimert seg, og så kan eleven dra over det området den ønsker å ta med seg fra lærerens presentasjon, og få den over i sin egen. Elevene kan da ha bildet til venstre og for eksempel skrive inn sine egne notater til høyre. En elev som følger lærerens presentasjon i PowerPoint Live kan zoome seg inn på deler av skjermen.
Det gjør den ved å trykke på Windows-tasten og pluss for å zoome innover. Når man trykker på Windows pluss, så zoomer man seg inn på det området av skjermen som man ønsker å lese nøyere. Vi kan også trykke på Windows-bindestrek for å zoome oss ut igjen. Her har vi muligheten til å bestemme hvor mye vi zoomer oss inn, og vi kan bevege oss rundt i området for å lese noe bedre. For å gå ut av denne skjermvisningen tar vi Windows Escape, og så er vi tilbake til der vi startet.